Hei og velkommen til en passiar med Khalid. Dette er min andre episode, og her sitter vi på Kilden i Kristiansand, Norges fineste by. Og i dag så har jeg fått besøk av Ulla Marie Brokk. Hei! Hei! Går det fint? Ja, jeg synes det er litt skummelt. Ja, men det går bra. Du, med deg, vi har jo, vi driver jo og prater. We go way back. Ja, we go way back. Vi er homies. Vi er homies. Ja, ja, men dette her kommer jo til å bli en liten sånn, det blir jo en intervju-episode. Ja. Det er jo det det går ut på, vi vil bli litt mer kjent med det. Koseprat. Ja, du har jo vært her på huset en stund. Jeg har vært her et år ja. Nå. Ja. Så har jeg vært her en gang før. Nei, to, men en gang her på huset før. Ja. Med, for 4,5 år siden. Ja. På Sound of Music. Ja. Ja. Og så har jeg vært en gang i Fjæreheia. Ja. Da, på Emma. Hette den, i 2005. Ja. Long... Emma, som navnet, eller? Fordi... Emma, barnevandringen i Agder, handlet det om. Ja. Kult. Som fun fact, jeg vet jo at jeg så en forestilling der de brukte Emma i Portugal, og Emma betyr blod på portugisisk. Åja. Det var ikke noe med blod... blod det var nok veldig blodig. Det var litt blodig, ja. Det var litt blodig, ja. Kanskje ikke akkurat den forestillingen, det var, ja. Ja. Det var koselig. Koselig. Ok, men jeg tenker vi kan begynne. Mm. Og så kan vi begynne med hvor du er født. Jeg er født i Oslo, på Aker sykehus. Født og oppvokst i Oslo. Hvilket år? 1969, desember 1969. Det er et fint tall. Det er et veldig fint tall. Ja. Da landet de på månen og ja. Neil Armstrong, og det var mye som skjedde i 1969. Kult, hva annet? Har du noen andre fun facts? Nei. Nei, det var bare om månelandingen. Månelandingen, ja, men det er jo en ganske stor begivenhet. Første skrittet, liksom. Ja, ja. Mm. Og så i Oslo, så du vokste opp i Oslo? Liksom. Vokste opp i Oslo, på Nordberg i Oslo. Ja. Og du der... flyttet aldri ut? Eller? Nei. Med bestemor og bestefar i første etasje, og mor og far i andre etasje. Så, old school. Og en mor som er fra Schweiz, og en far som er fra Oslo, Asker Oslo. Så det er veldig, ja, generasjon Oslo. Hva heter foreldrene dine? Margrit og Olaf. Mm. Fint. Ja. Sånne formative ting i frem til du ble liksom 10-12 år, husker du, har du noen kule ting som du var veldig opphengt i? Eller? Jeg har vokst opp i en sånn musikkinteressert familie, så vi, veldig sånn klassisk musikk da, så jeg hørte jo ikke pop i det hele tatt før jeg var 10 år. Jeg det var vel liksom, kanskje ikke så mye pop på den tiden? Jo, Abba og Beatles og sånn, men det hørte vi ikke på, hjemme hørte vi på liksom klassisk. Schubert, Mozart, Bach. Og så, det er egentlig bedre da. Ja, og Vresvik, og litt sånn Brassin, og litt sånn franske visesanger og sånn. Kult. Men også spilte jeg piano til jeg var 8, for da kuttet jeg meg fingeren. Ja, det er sant det, den har jeg jo sett. Langfingeren. Ja, ja, ja. Så da fant jeg ut at, nei, nå skal jeg begynne å spille cello, og jeg skal bli verdens beste cellist. Det synes jeg var et fint mål. Så det begynte jeg med da jeg var 8 da. 8 år, og da var du bare sånn, jeg skal bli den beste. Ja, men jeg var vel ikke så veldig ivrig på øvinga. Det er bra å sette det målet der, liksom. Jeg hadde det oppi hodet mitt, ja. Og så begynte jeg et ungdomssymfoniorkester, som heter Akershus Ungdomssymfoniorkester, og spilte der. Og vi var veldig forelsket i han som satt på annen fiolin, som heter Frode. Og jeg har oppdaget i voksen alder at Frode Scheie, han var håndballslandslagskeep. Ja, herlig fred! Han har spilt annen fiolin i Auso. Han er en kjekk, ass. Han var veldig kjekk, så jeg var sånn... Men jeg trodde jo ikke å si det, da. Nei, nei, det er for tidlig. Det var for tidlig. Kan ikke ha selt litt på det, tenkte jeg, nei. Men, ok, så hvor lenge holdt du på med dette orkestret? Til jeg gikk i 9. klasse, tror jeg, og så begynte jeg på Foss videregående skole. Ja. På Løkka. På musikk... Ja, på Løkka. Mm, på musikk allmennfag, egentlig. Men, eller jeg hadde egentlig tenkt å gå et allmennfaglig linje. Da var det... Litt annerledes enn det er nå, men jeg søkte meg over på musikk estetisk, altså almenfaglig hadde 8 timer musikk i uka, estetisk hadde 22 musikk i uka. Så jeg søkte meg over der, måtte ta opptaksprøve og sånn, og komme inn. Ja. Og det var liksom, det er noe av det fineste jeg har vært med på i hele mitt liv, den videregående
fremtiden min. Men var det den, en slags, den første type sånn opptaksprosessen, en slags auditionprosess som du har vært gjennom? Ja, fordi at de har noen flere fag på den estetiske, altså sånn kunstfag da, som vi måtte, jeg og en kompis, Jens, vi gikk sammen og tok noen privattimer for å kunne ta opptaksprøve i første gym. Så du måtte forberede deg en viss form for... Ja, ja. Og så kom vi inn... Yes! Ja, vi kom inn og hadde, altså, jeg bodde på skolen, jeg sov på skolen, på tjukkassen, hadde med meg sovepose og elsket skolen. Synes det var helt, det er en veldig fin skole. Top. Ja. Så jeg, de så meg ikke hjemme. Jeg, ja. Det var sånn internatskole for deg, eller? For meg ble det jo det, sov i gymsalen. Ja. Koselig. Men det var helt, helt strålende. Hang på Last Train og på Foss videregående. Ja. Det var min sted. Var tidlig å henge på Last Train, ikke? Ja, men altså, men min ringte til Last Train for å få tak i meg da jeg var 16. Så da satt jeg med skjellom min og, ja, og gutta. Ja. Ja, og det var de der gode, gamle, sånn eldre drankere som bare, Ulla, kan ikke du spille noe for oss? Nei, det var de kuleste gutta, de, kuleste. De som startet Head-On, og det var liksom... Ja, for det var på Last Train sin liksom virkelig prime. Det var midten av 80-tallet, ja. Så det var sånn, de var de kuleste gutta i byen, liksom. Hva annet var det du gjorde på den tiden? Var det noe jobb, eller var det noe... Nei, jeg jobbet hver lørdag, jobbet jeg i sånn notebutikk, eller også jobbet jeg litt på operan som bud, eller sånn bud. Korrekturleser og bud for de forskjellige sjefene, hvor jeg løp rundt med post og sånn. Mm. Og så, ja, det var veldig mye musikk da, som jeg holdt på med, og skolerevy. Ja. Og det ødela alt musikk. Det var bra at du fikk en viss form for sånn relevant jobb til liksom skolen, altså opera, notebutikk, og du er liksom litt sånn inne i den bobla. Og avisen da, jeg har også gått med avisen. Ja, ja, det har jeg. Jeg gikk rundt med Dagbladet når jeg var 11, tror jeg. Men jeg løy, fordi du måtte jo være 13 for å få den jobben. Så du gikk så jeg, som 11 år. Min første lille... Ja, fordi det var ikke sånn da jeg var liten. Da alle kunne vi jobbe fra vi var 5, liksom. Og det var helt topp det. Ja, det, jeg ville heller gjort det. Jeg kunne begynt tidligere. Ja. Men også sånn ungdomstida og voksen etter for de fleste velger jo å gå på sånn nissen og sånn hvis du er, men du var ikke teaterinteressert på dette tidspunktet. Jeg hadde ikke sett teater da. Men jeg ble interessert med revy. Mm. Og så da jeg spilte i Auso, denne symfoniorkestret, så hadde vi alltid noen sommerseminar på Romerike Folkehøgskole på sommeren. Så da sånn ble jeg liksom, men det var bare oss da, det var bare orkestret, det var jo ingen, ingen andre, ingen lærere eller elever der. Men her skal jeg gå, jeg ante ikke hva det var for noe. Jeg visste ikke at det var teater, men jeg syntes at skolen var så kul. Mm. Da var jeg 12, ja. Uten å vite at det var teater, og da, det var den veien jeg faktisk har endt opp med da. Mm. Men, så det har på en måte ligget litt i kortene hele livet mitt, og jeg har visst da jeg var bitteliten sagt at jeg skal bli skuespiller uten å vite... Ja, så det har på en måte... Du hadde litt i bakhåret? Ja, ja, på en måte. Hva slags... hva var det som... Hva var det, tror du, som fikk deg til at ville tenke jeg skal bli skuespiller? Var det, det var skolerevy. Det var revyen, ja. Det var skolerevyen på Foss-revyen. Hvem var det som var liksom stjerna på laget? Da var det... Ja, hvem var det? En som het Pål Obrestad. Han var... Han ble, fikk jo være med i Cosby-show og sånn. Som ikke nå er like populært, men, nei, men jeg skjønner han det. han var adoptivsønn til Thor Obrestad, som er en forfatter. Okay. Men han har opprinnelig, faren hans var fra Ghana og moren fra Alta, og de traff hverandre i London i sin tid. Så Paul, apropos hudfarge, så var Paul den første mørke som kom inn på teaterskolen. Wow. Pål Obrestad, ja. Han har vært med der døden på Oslo S. Oslo S ja. Han, det, altså, The Cosby Show var jo også på den tid liksom, det største programmet. Det var det mest sette programmet. Ja, det var liksom, jo alle. Det var litt før min tid, men jeg husker det litt, liksom. Ja, nei, han var, det var liksom, Pål har kommet seg inn shot. Der, liksom. Ja, ja, ja. Var, men han var veldig ekstremt dyktig, kjempeflink, og musikk. Han gikk også på musikk, da. Kult. Så hvem flere var det? Altså, Unni Wilhelmsen gikk jo to år under meg, husker jeg. Vi kjørte moped sammen. Ja, for du hadde din egen moped. Nei, jeg satt som regel bakpå, men av og til lånte jeg. Med hjelm, med hjelm. Ja, vi sier med hjelm. Ja, vi sier med hjelm. Vi snakker opp detalj her, men vi sier med hjelm. Ja. Men hva var den første... For du gikk videre inn, i, inn på Romerike.
Jeg gjorde det, ja. Nå ble du liksom usikker. Ja, jeg husker, jo, det gjorde jeg, ja. Selvfølgelig. For du gikk der. Så lenge siden, ja, vet du. Nei, men... Jeg er jo blitt en dinosaur. Jeg husker ikke. Jo da, jeg gikk rett inn på Romerike etterpå. Og så etter Romerike så begynte jeg å søke teaterskoler. Ja. I. Men den folkehøyskoleprosessen, det var litt... Nei, det, jeg skulle bare inn der, ja. Men jeg var jo sånn med russerevy nå. Da, på den tiden hadde vi en russerevy på det som het ABC-teater, eller det som Edderkoppen nå. Mm. Og det var liksom en russerevy for alle Oslo-skolene som hadde vært på audition på og sånn. Mm. Og året før, da var han Pål Obrestad med da, og Hanne Tømta var med, ja. Og Fritjof, ja. Nei, ikke Fritjof, men det var en del som man vet ja. Hvem i dag. Mm. Disse her, Petter, Pål og Petter, han som har det der... Norge til Skjerven. Mm. Ja. Mm. Petter var med da Hanne var med, og Pål var med da jeg var med. Skjervenbrødrene. Og da var det liksom Tom Sterri som hadde regi, og han var jo kjempegammel, 28 år gammel. Ikke så? Altså, ja. Så vi var, men jeg var på audition, jeg sa til, året før, ja, så sa jeg til, det var første gang jeg møtte Hanne Tømta, og da sa jeg, jeg skal være med i Russerevyen neste år, og hun og en annen bare sånn, hun tror ikke han er med i Russerevyen, hun skal på audition, altså. Ok. Det, jeg hadde Sass. Veldig selvtillit ja, på den tiden. Ja, men tiden. Bra, det er bedre det enn å være sånn, jeg vet ikke. Ja, ja, så jeg fikk jo være med også, da. Ja, ja, men du klarte det, altså, du satt det som et mål, altså. Ja, ja, kom inn. Kult. Så det var veldig gøy. Og du kom inn på første forsøket på folkehøyskolen. Ja, det var ikke opptaksprøve da. Nei, det var bare søke. Da var det bare søke. Ja, ikke sant. Så det var en litt annen... Og så videre etter det, så... Så da ble jeg jo kjent med masse nye folk. Ja, for det er sånn nettverkingsprosess. Ja, og da visste ikke jeg hva jeg skulle gjøre. Jo, jeg drev og søkte alle disse teaterskolene, og kom jo ikke inn noen sted, nei, og tenkte at... Nei, det er jo det, sånn det går. Ja. Noe, sånn. Men så fikk jeg Øyvind Vangensten. Han er en veldig bra lysdesigner. Kjent ut, ja. Han gikk også på Romerike da jeg gikk der, og han jobbet da som lystekniker på Nationaltheatret. Mm. Så han sa, han, og jeg var litt sånn, han har bare jobbet med sånn kafé og servitør, og jeg jobbet rundt på sjakkmatt og tapaset og ja, liksom forskjellige steder, mm. og var veldig mye ute på byen. Jeg spyttet ikke glasset, for å si det sånn, på den tiden. Nei, men det er riktig alder å gjøre det på. Ja. Du er jo på riktig ja, sted. Ja, ja, men ja. Så var det sånn, nei, nå må jeg, hva skal jeg gjøre med livet mitt? Og så fikk skaffet han meg en ekstra følgespott kjørejobb på Nationaltheatret på reisen til Julestjernen. Chill! Det er jo fantastisk. Ja, hvis ekstra følgespott kjørene ble syke, så kom ekstra inn. Men det resulterte... Ja. Ja, ikke sant? Ja, ja. Og det resulterte i at jeg fikk... Jeg ble 2 år på Nationaltheatret som lystekniker på hovedscenen. Det er jo en slags utdanning i seg selv, det er ikke veldig. Det? Veldig. Ja. Det er jeg så glad for, og det var jo akkurat det året hvor Ibsenfestivalen startet. Altså, jeg lærte så mye. Aldri gjort noe teater før, og... Nei, det var helt strålende. Det kan jeg se for meg. Og tenkte, hvorfor i huleste skal jeg bli skuespiller? Det er jo så gøy å være tekniker. Men ser du på det som en sånn teatrets høytid, akkurat den perioden? Det var liksom Nationaltheatret med... alle de sine skuespillere på den... Nei, for meg var det sånn... For jeg hadde ikke den... Jeg visste jo ikke hvem folk var. Mm. Jeg kjente ikke til de forskjellige skuespillere. Ja, ikke sant? Mm. Og da hadde jeg heller ikke det der hierarki-greiene inni meg. Det første som skjedde da jeg kom dit, var jeg satt meg i kantinen første gang, og fikk jo kjeft av noen andre teknikere, fordi at jeg satt meg på feil bord, for der satt skuespillerne. Oh, og jeg bare, det står jo ikke noe skilt her. Altså, jeg var helt sånn... Har det noe å si? Ja, har det noe å si, ja. Der var jeg. Vi kommer inn her, og så går vi ut der, og så sitter vi her. Liksom. Og jeg var den eneste jenta på det guttelaget, altså, apropos MeToo, men jeg tenkte, jeg hadde det kjempefint, altså, med de gamle, gamle gutta. Du er jo en sterk person som ikke lar deg liksom rikke så fryktelig. Ja, ja. Og så var det ikke sånne... De problemstillingene var ikke helt oppe i dagen enda. Jeg tror at når man begynner å snakke om ting, det fører med seg litt... Mm. Det er positivt, men det kan også føre med seg litt bevissthet på ting, og så gjør det litt verre da, hvis du skjønner hva jeg mener. Ja, at du begynner kanskje å lete litt etter det. Man begynner kanskje å lete litt, og... Jeg vet hva du snakker om. Nei, jeg bare tenker da, man begynte å snakke om, kanskje ikke det er forumet her, men når man begynte å snakke om incest og sånt, at det ble veldig mye fokus på det. Ja. Så var det veldig mange menn som nesten ikke turte å ha barna sine på fanget, ikke sant? Altså sånn... Ja, for da bare sånn, ja, men... Ja. Ja. Så det, ikke sant? Det er sånn, det er det jeg mener, at det kan føre med seg litt sånn, man er redd for å... Stigmatisere en hel haug. I forhold til hud da, i vår tid. Mm. I forhold til hud, hvordan forholder man seg, altså... Mm. At man blir for forsiktig, og så ender man opp med å gå helt rundt, og så blir man liksom... Og usikkerhet skaper usikkerhet. Altså, det er jo litt sånn. Ja.
Men du kom jo inn på en teaterskole til slutt, jeg kom inn, altså jeg følte at jeg hadde søkt 1992, 8. mai 1992, da sto jeg på dagene. Ja, det husker jeg, for det var det verste året i hele mitt liv, Oi. Følte jeg for jeg kom ikke inn noen steder det var det, ja. Så sto jeg 8. mai 1992 på, i Göteborg på opptaksprøve med en monolog jeg hadde på alle andre skoler kommet videre med men ikke inn Nei. Og jeg, så fikk jeg det ikke til der, og så midt i monologen min så bare begynte jeg å gråte og si til den juryen at nei Jeg skal aldri bli skuespiller. Og de bare, nei, kom, slapp av, pust med magen, begynn på nytt. Jeg bare, nei, jeg vil ikke være her. Jeg synes Göteborg en drittby. Jeg vil gå. Det var da jeg traff Arne Lygre, faktisk, så ble jeg kjent med han. Ja, han var på opptak. Han var også på opptaksprøven. Ja, ja, ja. Og da gikk jeg rett og slett på fylla. Fire måneder i strekk med tre hvite dager i løpet av de fire månedene. Spilte inn film med Jukke, blant annet, og Valentinerne. Det er riktig folk å feste med deg, ja. Ja, men det var jo helt sånn, jeg visste ikke hva jeg skulle gjøre, jeg var helt jeg var ikke på tur, men jeg var på fest. Ja, på fest, og liksom, det et punkt i livet ditt der du ikke vet. Nå vet jeg ikke hva jeg skal gjøre. Ja, og så prøver du å finne momentumet. Ja. Og så kom det en venninne av meg som hadde funnet en skole i Aarhus i Danmark, en fysisk teaterskole som ikke, det privat da egentlig, men de hadde ikke tatt inn så mange som de trengte. For de syntes ikke nivået var bra nok, og da tenkte jeg, det høres jo... Kvalitet, ikke kvantitet. Ja. Mm. Og så, ja, og vi får lov til å komme på en egen opptaksprøve, du og jeg. Så jeg bare, hva var det for noe, sa du? En fysisk teaterskole, hva det for noe? Ja, danseskole. Ja, jeg ante ikke hva det var. Så jeg bare, det sikkert gøy. Ja. Og da hadde jeg klart å pådra meg kyssesyken, så jeg var ganske dårlig, men jeg dro ned da. Ja. Og så var vi på den opptaksprøven, og jeg hadde jo ingen, jeg har ikke trent i hele mitt liv. Jeg har vært skikkelig sånn daff på den måten. Og så... Jeg har jo spilt cello, det det jeg har holdt på med. Også, du er sterk i denne muskelen. Jeg er veldig sterk i denne muskelen. Mm. Nei, og så var det opptaksprøve, og så ga de jo sånne forskjellige oppgaver med sånn «Can you leave in a sequence på bla bla?» Jeg bare «Charlie, hva en sekvens? Jeg vet ikke hva en sekvens for noe». Og så sa jeg tror det liksom en liten sånn en metode en liten så jeg bare gjør noe og jeg ble kjempedårlig og svimmel og måtte sette meg ned og hun rektoren var veldig bekymret for meg men jeg var ikke så bekymret så jeg bare jeg vet jo ikke hva det jeg kommer ikke inn det ikke noe farlig dette bare gøy jeg i Danmark hallo tur vi prøver ja og så var det intervju og jeg skravler som jeg ofte gjør jeg snakker jo mye det ikke det som problemet mitt men Og så gikk jeg en uke, kjempestørt. Jeg klarte jo nesten ikke å gå opp eller ned trapper etter den opptaksprøven. For det var jo fysisk. Ja, og det var du ikke vant til, så det er sjokk. Så kom jeg inn, og jeg bare... Er dere sikre på dette her? Ja, det er også bare sånn, fysisk, det er sikkert fint å trene et år, da har jeg gått av. Ja, perfekt. Og så kom jeg ned, men da hadde jo faktisk noen skuespillere på Nasjonalteatret sagt at ja, men det bra å få litt år på baken før du kommer inn på teaterskolen her. Og, det sant. Bli litt mer voksen. Da var jeg 22 år da, og følte meg urgammel. Tenkte at jeg kom inn. Herregud, ja. Så kom jeg inn der, dro ned til Danmark og tenkte at jeg skal være her et år. Det ble tre, og det altså, det åpnet mitt teatersyn. Altså, jeg fikk... Trengte det? Ja, jeg fikk et helt annet det var sånn jeg ble kjent med baktruppen med Robert Wilson Pina Bausch alle disse forskjellige ismene dadaisme og vi jobbet veldig mye med ekspresjonisme det kullet jeg gikk på da. Så det var for meg en sånn eye-opener i forhold til teater og det det som på en måte har satt jeg var den dårligste i klassen da fysisk, men hvordan, det det hvordan måler man det liksom? Ja, eller, jeg var så tung i sess, i tango sånn måtte, eller ikke tango, men sånn når man skal ha sånne der eksplosjonsøvelser, fysisk så måtte jeg alltid ta imot, for jeg var så sterk jeg var, sånn, jeg var så planta på jorda det jo et godt men, jeg, men ja, DV8 jobbet vi mye med jeg vet ikke om du har hørt om det, nei kontakt, impro, helvete ja, det har jeg hatt en del av men det var i hvert fall for meg en veldig sånn jeg tror at hadde jeg ikke gått der så hadde jeg blitt verdens dårligste wannabe skuespiller tror jeg det, for meg var det sånn og det har på en måte satt min smak hva jeg liker av teater etter det så kom du tilbake til Norge og, altså i tredje klasse der så skulle jeg besøke noen venner av meg som gikk på skole i London i påsken
Og så kom jeg dit, og da hadde de avtalt med rektoren på postgraduation-kurset, eller postgrad, at jo, de hadde en venninne som gjerne ville søke på postgrad. Ja. Så de hadde fått han til å ta fri fra ferien sin, eller, ja, for at jeg skulle komme på oppdrag. Og jeg bare, nei, nei, jeg skal ikke på noe mer skole nå. Jeg er ferdig. Ja, men nå må du gjøre det, for han har faktisk tatt seg fri til å møte deg. Ja, men ja, du må lære deg monolog. Jeg har to dager på meg på engelsk. Off. Så jeg dro dit, og dro, møtte han, pugget denne monologen, husket to setninger, og så husket jeg ikke mer. Mm. Og så ble det en halvannen times prat med han da, og jeg hadde ingen lyst eller ambisjon om å komme inn på den skolen der. Men så kom jeg inn. Det funker, altså. Selvfølgelig. Å ha den innstillingen, det, ja. Altså, det kan jo være det beste. Ja, og jeg visste jo ikke hva jeg skulle gjøre, så jeg bare, ok, nå har jeg i 3 år jobbet fra halsen og ned. Ja. Og det i England var fra halsen og opp, så jeg bare, ja, da blir jeg kanskje helt... Det var en fin kombinasjon. Ja, det var det. Men jeg hadde ikke noe lyst til å være i England. Jeg synes engelsk teater var litt kjedelig. Sånn, ja. Royal Shakespeare Company og sånn. Jo, men jeg synes det var litt kjedelig. Jeg synes det var litt sånn tradd. Ja, okay. Litt ut fra hva jeg har hatt endelig oppdaget. Det du har gjort de siste 3 årene, ja, ikke sant? Og så gikk jeg rundt i London og igjen da på slutten der, hvor jeg hadde jo ikke en krone. Jeg var så blakk. Mm. Og så ringte Atle Antonsen meg. Det en telefon man liker å ta. Ja, han gikk jeg på Romerike med. Hei, oh, ja. Og så spurte han, har du helt sluttet med humor, eller? Så han er bare, nei, men jeg, nei, jeg har ikke det. Nei, for det jeg bare lurte på, det en sitcom som Thomas Gjertsen og jeg driver og skriver på, eller oversetter da. Ja. Kunne du tenke deg, og ja, ja, jeg har jo ikke noe jobb, så ja. Så da kom jeg tilbake til Norge og var med i Tre på toppen. På toppen. Det var så dårlig. Jeg har ikke sett før. Var det sånn... TV Norge sitcom. Veldig dårlig, ja. Men veldig gøy. Da var det, de tre på toppen var Torbjørn Harr, Lene Lise Bergum og meg. Ja. Og så var de to gamle i første etasje, var Elsa Lystad og Lars Andreas Larsen. Ja. Og min navn. Nye navn, men Torbjørn Harr vet du hvem. Ja, Torbjørn Harr har hørt og møtt. Så vi var, ja. Men så dere filmet en sesong av det, eller? 30 episoder. 30 episoder av det? Vi holdt på med det 2 år. Men samtidig var jeg også med en noe som... Ja, de utvalgte er jo en teatergruppe. Ja, det er en teatergruppe, ja, ja. Og de gikk på... Og dette er etter England. Dette er etter England. Etter England, og så litt TV. Fordi vi må jo egentlig komme innom det som på en måte... Jeg hadde en sånn åpenbaring mens vi jobbet sammen med Ole Johan på Mysterier, at det var et øyeblikk der jeg snudde meg, så var jeg sånn... Hvor er det jeg har deg fra, Ulla? Fordi når jeg var liten, så det var jo en sånn liten periode der Hotel Cæsar var veldig populært. Aldri hørt om. Nei. Nei, du, det var nok når du var i England. Ja. Men det var en periode der vi, meg og en hel haug av kompis, jeg tror vi, jeg vet ikke om det gikk liksom på slutten av barneskolen eller tidlig ungdomsskolen, men det var noe sånn skikkelig kidnapping og drama. Det var sånn skikkelig... Det var ordentlig, ja, ordentlig greier. Ja. Og da var det en dame som het Linn Fylke, som var bare sånn super sketchy og skummel, og vi alle var sånn, åh, tenk om Linn Fylke bare kom opp fra røysene og tok det, liksom. Og det var litt av den fantasien som foregikk. Og så bare var jeg sånn, det var faen med det. Du var Linn Fylke. Hvordan var det? Fordi du var, altså, du fikk jo vel en god del hets. Ja da. Jeg hadde hemmelig nummer i 2 år, for jeg fikk jo drapstrusler og full fart. Men jeg klarte aldri... Altså, jeg har jo kollegaer som har gått i terapi fordi de har fått så mye, men jeg klarte ikke å ta det helt innover meg, fordi jeg bare sånn, ok, det er ikke meg det er noe gærent med. Det er jo... Du skilte det ganske greit. Ja, og så skjønte jeg det. Jeg har jo vært inne i stua til folk. Hvis du skjønner, Jesus, via skjermen. Åja, sånn, ja. Du har ikke bare dukket opp nei, der sånn. Nei, men Halla! De opplever det sånn, og det er bare sånn... Men det er klart, det er ikke alltid like gøy å bli spyttet etter og sånt. Nei, det er det ikke sant? For jeg har hørt han, Ingar Helge Gimle, har jo også møtt på en god del sånn. Ja. For folk klarer ikke å skille helt det personer. Blitt stoppet av politiet flere ganger og sånn, for de klarte ikke å... Rollen var såpass liten at man ikke helt husker den. Mm. Eller klarer å... Ja. Så, når skille, så jeg har faktisk blitt nektet inngang i butikker, for de mener at jeg er en tyv. Og jeg har blitt stoppet av politiet. Det er en sånn negativ greie rundt det. Og de vet ikke helt hvor de har det fra. Men de klarer ikke å plassere det. Så de har gått gjennom sånne registre. Det er jo en slags sånn diskriminering. Altså, det er jo i aller høyeste grad. Jeg, når folk snakker om det da, du har jo gjort det litt og sånn. Så, jeg har ikke gjort det mot det.
Nej, men du har upplevt lite diskriminering. Ja, ja, ja. Nu är vi på riktigt samma sida. När du berättar om det så kan jag känna igen ett, alltså jag anar ju inte. Ja, på jo, din, men jag kan känna igen ett snev att man blir lite tagg för något annat än den man är. På sånt vad? Ja, det är ju inte mig. Det du är ute efter. Inte sant? Du bara tar mig för att du det är ett land med utseendet mitt som är negativt. Som du inte klarar att helt vara bevisst på själv. Så jag känner igen lite den att man blir, alltså folk har ett, det har jag upplevt flera städer med sån folk inte liker mig. Ja, och så är det bara varför jag känner det inte. Ja. Och så kanske de folka där två veckor senare kommer till att bara vakna upp mitt på natten. Åh nej. Ja. Nu har jag det är därför. Åh herregud. Ikke bare, men jag har liksom jag har mörk stämma, jag har stor näsa. Jag har ju ganska såna tydliga drag. Ja. Och det jag är inte hur där lilla nette med liten näsa som folk på något sätt söter. Det är ju dessvärre alltid skulle önska jag var hon, men så får jag bli missförstått. Ja. Men jag tänker vi kan gå över till ett litet inslag som jag syns det är en kul måte att få insikt i en person på. Ja. En räcke frågor som bara svar ärlig, inte svar ärlig. Jag vet inte, hvis du føler bare ta det in och så se om du husker det. Mm. Jag husker det är säkert någon som har någon av dessa frågor som vill kräva att du må tänka dig igenom sån vad var den sista boken jag läste? Mm. Vad var den sista boken du läste? Sista boken jag läste var det var faktiskt den jag läser inte så mycket böcker. Men sista boken jag läste var den till nu måste jag säga riktigt Camara. Mm. Ja. Mm. Det är den sista. Camara Joff med jag snackar om det, jag talar om det hela tiden. Hela tiden. Ja. Den är väldigt fin. Ja. Väldigt fin. Och så var den lite sån tilltal enkel för folk att läsa och det var bra det för liksom, det är ett viktigt tema så det är viktigt att de får läsa och Kirsebærhaven då för den ska vi jobba med nu men jag har ju bara läst manus inte boken nu jag har läst alltså inte bok det är ett manus vem anser du som en helt eller en mentor hvis du har någon som på ett eller annat tidspunkt kan vara vilken som helst period av livet ditt? Oj ja den var fint spørsmål. Det syns jag kan jag tänka lite på det. Tänk lite på det. Tänk lite på det. Vad är ditt favoritord? Kan det vara ja, det kan vara det kan vara att du liker att säga si nej, det kan vara att du liker att säga kokelimonke. Ja, inte sant? Vad betyder vad ska jag säga då? Lull? Nej då. Nej, det vet jag inte. Favoritord, bara sån favoritkort off the cuff. Bare... Topp. Det kan vi gå med. Vad är minst favoritord? Sån chapt, hvis du bara det ordet du hater att höra eller hater att si. Assa. Ja, kanske. Det är bra. Ja. Det är nydligt. Ja, men jag har säkert någon annan då. Vad slags musik liker du att höra på? Åh, mye forskjellig. Ja, vad var det siste du satt på? Det siste jeg satt på var i natt, fordi da kom Spotify med sånn, dette har du hørt på i 2020. Og da har jeg hørt veldig mye på noe som heter Music for a While, med en arrangert, det er Purcell. Music for Wild. For a While. For a While, ja. Av Henry Purcell, men den er arrangert av en som heter Christina Pluhar, og det er litt sånn jazzversjon av middelaldermusik eller gammal musik som jag syns jag är glad i jazz och det kommer från Foss igen då. Ja. Eller sån sånt en classic jazz stil. Ja, inte sån jumpjazz men ja. Vilken säsong är det du liker bäst när du tänker på vær och vår och jag är glad i ordentlig vinter, visst det är ordentlig vinter. Där är det tykk kam snö och minus 4. Ja. Det syns jag och stille sol sån blåsviksföra det syns jag är helt nydligt. Okej. Okay, men det har vi så sällan så då måste jag välja mig hösten, sommaren. Sommaren. Ja. Vad liker du bäst med jobben din? Vad jag liker bäst med jobben? Ja. Med yrket ditt. Ja. Nej, jag liker är det att du får interakta med folk eller ja, jag liker att inte helt veta alltid vad jag ska möta. Ja. Det syns jag är vem jag ska möta. Sån typ av vardag och ja, och sån hurdan en process för det är alltid lite sån nerver i förhåll till en process, men jag liker den osäkerheten lite och jag liker att bli överraskad.
At jeg, altså, for jeg er full av fordommer, og jeg liker når de blir motbevist. Det, ja. Det gjør meg veldig glad. Det et veldig fint svar, jeg liker det. Når jeg tar feil, ja. Rett og slett, da blir jeg glad. Eller når jeg liksom tenker sånn, så utrolig opp. Jeg blir så rørt av at folk overbeviser meg, og at jeg faktisk i stand til å motta noe annet enn det jeg har tenkt da. Ja. Jeg skjønner. Men det tar litt tid, men jeg blir, det gjør meg glad at jeg fortsatt i stand til å forandre tankesettet mitt, hvis du skjønner. Jeg tror det i hvert fall. Ja, ja, men jeg forstår håper, det. Jeg kjenner det selv i meg selv også. Ja, og jeg har alltid sagt at jeg skal ikke bli bitter. Det har jeg sagt i hele livet mitt. Og jeg skal alltid være åpen for at det finnes andre løsninger. Det høres ut som en... Så og det tror jeg jeg klarer, ikke alltid. God mantra, jo, men det... Men, også, men av og til så føler jeg nå, kan jeg, hvis får jeg lov å si noe? Ja. Fordi da jeg kom hit til Kilden i fjor, så var det første gang jeg jobbet i en sånn segment hvor jeg var den ene... Altså, vi var 10 stykker på scenen. Mm. 9 var 8-29 år gamle, og jeg var 50. Ja, du det første typen. Gang... Jeg har aldri vært i en sånn setting før, og det ble litt sånn... Paff. Synes det var litt rart. Mm. Og jeg følte også at jeg ble satt litt i en bås ja. På grunn av at jeg på alder med foreldrene til folk, liksom. Mm. Og som jeg liksom aldri har... Du må liksom spille den rollen. Jo, men jeg ville også gjort det, antageligvis. Ja, men bare kanskje uten det laget av at alle på en måte dytter deg inn i det. Ja, og at man blir litt sånn for... altså, alle er forutinntatte, ja. Uansett alder. Til en viss grad. Til en viss grad, ja. Ja. Mm. Og forskjellig grad. Mm. men så har jeg liksom brukt mye tid på å tenke at nei, jeg skal holde på det at jeg kan forandre tankesettet mitt og synet mitt på ting, og kanskje også oppdage, nei, vet du hva, jeg har faktisk rett ja. I denne, altså sånn. Nå kan jeg stå for dette. Ja. Mm. Hva er det, vi avslutter med dette. Hva er det skumleste du noensinne har gjort? Det som har gitt deg mest bare... Det skummeleste jeg skummeleste. Har gjort. Åh. Aller, aller skummeleste. Aller, aller skummeleste jeg har gjort. Åh. Altså sånn, men sånn uansett jobber. Uansett om det på scenen, eller på gata, eller liksom hva det enn kan være. Ja, det skummeleste jeg har gjort. Det altså det eneste som kommer opp i hodet mitt nå, men jeg tror nok det mer, men det eneste jeg nå husker veldig godt, var da jeg hoppet ut i vannet i badering, da jeg var 4 år. Altså jeg var ikke redd for dypt vann, men jeg hoppet ut, og så kom jeg inn i en sånn slags virvelstrøm, ja, ja. Eller hva det strømninger, var for noe. Ja. Og da, jeg husker det, for da jeg var 4 år, da husker man ikke så mye fra. Nei, men da husker jeg at jeg følte at jeg druknet, og så at jeg ropte på hjelp, og så står familien min og vinker og tror jeg har det gøy. Det husker jeg kjempegodt, det det. Altså det var, og det sitter fortsatt i at jeg husker det bildet av de der 4 familiemedlemmene mine. Som bare, tror at alt det, den misforståelsen. Jeg bare, jeg dør her, altså. Uffa meg. Ja. Åh, nei, det var et fint minne, holdt jeg på å si. Det var det ikke, men nei, det var, men det var klart fin, minne. Ja. En fin prat. Jeg setter pris på at du tok deg tid til å komme her og prate med meg. Takk, ta en liten passiar. Takk for at du ville ha meg her. Nei, det skulle bare mangle. Det var veldig koselig. Jeg vil gjerne prate med deg igjen. Ja, det skal her du få lov til. Her er du ved siden av, her er du utenfor. Eller, ja. Hvor enn det skulle være, vi skal ta for få det til. Veldig bra. Takk. Veldig hyggelig. Mm. Da har vi egentlig bare å si adjø, så da tenker jeg vi kan vinke til kamera og si tusen takk for i dag. Vi ses ved neste episode.